Alltså vi skulle gå på hinna, andra hinna borta. Gå tag i ett biplane, sticka från. Ja, vi har ju biplane, ja det sticker, kom. Ta biplane, Niklas, du kör. Här leda, du kör här. Ja. Surf kör här. Damn, vi är fan en kill i sitt team. Alla har sniper på det. Spring linje med då, spring linje. Höjda. Mage. Kom an, gutta. Stop troll. Oj, vad är det som sker? Ta, okej, spring rätt till ett biplane och stick till helvete bort härifrån. Det där hörtes inte bra ut. Det var granaten så här. Vi ska inte dö här. Det här hullet här på den här driten här, det kommer inte att ta oss långt. Oh, ja, okej, det var bara bug. Ja. Okej, klart oss. Okej, så kommer vi springa. Det får man. Åh, kom där inte för fan. Ja, vad det gör. Där han sitter på fel position, han sitter inne framme där. Han kommer att dö. Han ska packa. Eller, ja. Då följer vi buskan bort. Att se om det ser. Ja, helt bra. Ladies and gentlemen, welcome to the Pilots of the Caribbean. Today we have a huge over here over Northeast, and we're going to the Northwest to stay calm with gummy coffee and tea and all that shit on the plane. So yeah, that's pretty much it. Please subscribe and I'll see you in a bit. Someone had a film. I said a bil, a bil. Kör. Jan Hönvi, kom mot oss. Kör då. Ja. Mitt ut på filmen här. Han står på en bärgsen. Jag kommer att stå på en bärgsen. Får han har sett mig. Hoppå kan han sett mig. Han har sett oss. Och damen är gunner. Hallå. Ja, det var det. Ja. Men jeg fucker opp bilen hennes. På slutten av Northwest er det 2600 meter, så de er midt på, det vil si at de er det der. De er barracksen. Nei, chopper. Oi. Niklas, de er med barracksen. De er ejecta. Opp med DMR'en bak, han er i parachuten. Hvor er det? Ser du han midt oppe i lufta, han henger oppi der. Ja, han er alt for langt unna. Ja, da, jeg har en rett. Skaklet in i den här buskan här som skjuter en zombie. Där skjuter han igen. Igen. Tulling. Hon har typ begynt att spalla. Dagen. Alltså hunden mitt är klämt in i skärmen. Jag pratar att se så gott det kan här. Det är en villa borta. Jag ska så ryk, men jag ser det inte. Jag bara väntar, jag ska se runt på andra film. Som jag ser en zombie på den sidan. Der, hva du skjøt? Skjøt som det. Jeg ser en player. Hva
Hvor da? Jeg ser han, jeg ser han. Hvor da? Står og pika, han står og pika. Hvor han da? Muren. Står og pika, han står og pika med muren, ja. Don't at jeg røste meg. Der er han faen meg, ja. Står og pika med muren, ja. Hit. Han springer bak muren, han blør. Jeg ser. Skyter meg og kommer på den siden. Stakk. Dude. Mhm. Det står en, du vet en hinn vi satt oppe i sted? Nei. Så i hønnen min så står det en maskingun på taket, han står faen meg på hinn der. Der vi lå og snakket på i stedet, eller der du lå og skrøyte i den gangen. Han kjør! Han er oppe på hinnen der, men nå er det priset han deg. Åh, der, ser han. Satan i hel... Jeg går rett inn i bygningen, hvis han der kommer inn og skyter meg. Kom det da? Han kommer. Ja, det. Jeg styrer som om å skyte han. Nei, vi skupper han. Nå skytter han borte med... Så jeg skytter han. Prøv å treffe hjulet. Han tuta. Prøv å se når jeg kommer borte med barrels, men jeg ser han ikke. Kan du følge med hjemme igjen? Ja. Den stoppet. Brannet. Da. Den stoppet, han står og ser meg. Ikke viser seg ned. Hey, du! Pass da. Det er noe siktig da, du har fløy over hodet ditt. Åh, herrød. Går han ned? Han står der. Hvor er han ned? Han går ned til bilen. Han ser han. Da, kanskje du må... Ikke røys deg. Jeg ser han. Jeg vet det, men han bare venter. Jeg ser du playeren eller hjemme igjen? Den ble han. Ja, ok. Han venter på at vi skal gjøre et move. Ser du det? Ja, skyter han. Du truffer han? Ja, fra en helt annen posisjon. Fra en helt annen... Den kvar inne i buskene across the map. Across the strip, mener jeg. Altså, jeg ble truffet. Jeg så blodsprudene med meg selv om enda 12.000 i blod. Han ligger med støtende godsnarper der. M1-10. Ja. Han ligger og skiter fra partybussen. Gjør han det? Ja. Han skiter gjentatt i gang opp etter henne. Så var det han i hjemme igjen. Han stod peppret. Session lost. Hvor er partybussen? Der er han der døde karen lå. Der. Du vet der han stod pika med veggen i sted? Ja. Han er bak der. Han fann med det tårnet der. Han er bak tårnet. Han er bak den veggen. Ok, hold on. Ja, så han sprang. Han sprang? Bak til huset, eller så var det en zombie. Ja, det var en zombie, han sette seg han der. Jeg ser han. Hva er det? Han springer bak veggen. Med tårnet. Med andre tårnet, altså. Til høyre før det røde huset. Ja, der. Ja. Og så springer jeg forbi der. Der, jeg ser. Jeg venter på han på her da. Skyter han og kommer på den siden. Zombie, ja. Der kommer han på den store åpningen. Sikker på det? Så han springer mot. Da han står pika. Ja, det. Det var i høyet. Det der var i høyet. Jeg fikk ille. Han skjøt mot meg. Hallo, jeg har vært der et halvt sekund til, så jeg har fått den i høyet. Ja, men jeg traff han først. Det er zombie helt på nordsiden.